Hallo folkens, og velkommen tilbake til Pedo Expose-kanalen. I dag så skal vi gjøre noe litt nytt, og dere ser kanskje at kameravinkelen er helt annerledes fra de andre videoene mine. Og det er fordi vi skal gjøre en liten reaction-video. En reaction-video på noe av de mest cringy greiene som egentlig ligger ute på internett. Selvfølgelig, det er liksom ikke prøvd som Dennis-materiale, men det er fucking cringe, det kan jeg garantere dere. Uansett da, sånn bakgrunnshistorien på det innholdet her, så var det så slik at da jeg holdt på med streaming for litt over et år siden, så hadde jeg mye av den samme humoren da, ikke sant, som jeg har på den YouTube-kanalen her da, ikke sant. Noe var kanskje koblet til en del sykdommer, og noe var kanskje koblet til etnisitet da, ikke sant. Litt sånn rasistiske jokes da, som mange også vil omtale det som. Så jeg fikk jo en del sånn tilbakemelding på at å, Toppe, faen, du er så jævlig rasist og bla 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 bla. Og noen av dere tenker sikkert sånn der, ja, men Toppe, hvordan kan du være rasist? Du er en jævla pakkis. Jeg er ikke pakkis, ok? Ikke at det er noe galt i hverdag, by the way. Men uansett da, så pleide jeg jo da liksom vise på streamen da at, nei, vet du hva, folkens, jeg er faktisk ikke en rasist. Jeg er faktisk en veldig sånn koselig person da. Og da pleide vi pleide vi å se på den videoen her. Jeg tror jeg har vist den sånn 2 eller 3 ganger på streamen, så dere som på en måte har sett meg helt siden mine Twitch-dager har sett det jeg før. Men dere som ikke har sett det, det her er meg som var med på Megafon da jeg var 11 eller 12 år gammel. Jeg er litt usikker på når akkurat det greiene her ble spilt inn. Jeg tror det var i 2010 eller 2011. Det ble i hvert fall publisert i 2011. Og det er meg som er med på Megafon. Helt spåren når jeg er nærmere henne, og når... Ok, jeg har bare sånn med det første, ok, så jeg har bare lyst til å kommentere den supersexy hatten min. Som dere ser, ikke sant, så er jeg sånn veldig nyskapende, og jeg liker å leve litt sånn utenfor the box da, ikke sant? Og det er jo kanskje noe dere har fått med dere på YouTube-kanalen min også, så jeg prøver å gjøre litt andre ting, men problemet med å være annerledes og gjøre litt andre ting er at noen ganger så kan det gå veldig, veldig galt. Den hatten er et veldig, veldig godt eksempel på hvor det har gått veldig, veldig galt. Jeg liksom har sånn helt rolige stunder. Ja, jeg har lyst til å bli sammen. Anna, jeg elsker deg. Is it love? Serien het Forelska, og det var liksom en del av Megafon-opplegget. Og det her var ganske stort på den tiden. Det her var liksom NRK Super, jeg tror det var i starten av NRK Super eller noe sånt. Og NRK Super var liksom the shit. Og sånn, kort fortalt da, det som skjedde var at en dame, som jeg ikke husker navnet på nå, fra NRK, eller NRK Super da, som jeg tror faktisk er ganske kjent i dag. Jeg vet ikke hva hun heter, vet du hva, jeg skal prøve å finne ut da, men uansett da. Hun kom til skolen vår, og hadde noen sånne intervjuer da, rundt, ok, hva er det ungdommen holder på med nå til dags da? Vi var ikke ungdom på den tiden, vi var små drittunger. Og som dere ser, så er jeg liksom, jeg er den type kid som jeg kunne ranta den dag i dag. Men uansett da, så kom hun og litt sånn skulle spørre sånn, ok, hva er det kidsa nå til dags holder på med da? Og det som mer eller mindre skjedde var jo selvfølgelig alle de andre fortalte sånn, vi spiller fotball, vi spiller kortspill, vi spiller bakugan, vi holder på med Beyblade liksom. Men jeg og kompisen min Jan, som dere ser her da, vi var ganske aktive på damefronten da, hvis vi skal si det sånn da. Og det som mer eller mindre var greia var at vi fortalte litt om at det var noe av det vi holdt på med. Og det gjorde hun, liksom journalisten, veldig, veldig interessert da. Så vi ble jo kontaktet senere, og bare liksom ble fortalt at ja, alle, vi har lyst til å gjøre innspilling rett og slett da, og lage et fucking show ut av det her, eller liksom innslag da, på Megafon, rundt hele opplegget da. Og jeg husker til og med på det punktet der, og det er ikke noe jeg bare sier liksom, fordi jeg synes det er kleint en dag i dag. Men jeg husker faktisk veldig, veldig godt at jeg tenkte til og med på det punktet der at faen, det her er cringe, liksom. Fordi til og med da jeg var så ung, så visste jeg hva som var cringe, liksom. Så det er sånn naturlig sånn, så jeg har hatt hele siden jeg ble født. Men jeg innså det. Og jeg husker så utrolig, utrolig godt at jeg sa til de andre, og jeg sa liksom til mora mi, at, vet du, det har jeg ikke lyst til å være med på. Jeg har ikke lyst til å ta del i det. Men likevel så klarte de å pushe meg med på hele opplegget, fordi hun, journalisten, tydeligvis tok en taxi til skolen vår, og det var liksom da hun fortalte, ja, vi har lyst til å filme det her, og bla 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 bla. Og jeg tenkte liksom at, ok, vet du, det her er jo
masse penger, ikke sant? Det koster masse penger å ta taxi, ikke sant? Så nå må jeg være med på det. Så jeg sa ja. Men nå har jeg snakket meg jævlig bort. La oss fortsette å se på det cringe-servet der. Det er hunden min, jo. Hun er døende den dag i dag, by the way, hvis noen lurer. Sånn. Jeg har vært opptatt av jenter og forelskelser siden 4. klasse. Jeg var en player siden 4. klasse. Det er meg. Me. Jeg har hatt mange kjærester. Mange fine og mange useriøse. Som er useriøse, sånn at de spør den ene dagen og slår opp den andre. Og da virker man litt sånn rar hvis man har svart ja da. Akkurat nå er jeg forelsket i Aua. Men vil liksom ikke bli sammen. Men akkurat nå. Ok, jeg skal prøve å huske hvordan det greiene her gikk for seg, men det var faktisk et veldig, veldig reelt problem, husker jeg, på den alderen der. At liksom, chicksa var veldig interessert da, i å liksom skulle gå inn i forhold og alt sånt. Og så var det veldig skummelt å si ja, fordi alle forholdene var så useriøse. Og jeg husker jeg var så på det punktet der, og det var jeg, til og med selv om jeg var dritung, så var jeg rett og slett lei av hele det her konseptet med at man skulle liksom bli sammen, og så var man bare sammen en dag, ikke sant? Vanlig barneskoleforholdene, men det som er verst av det her er jo stemmen min på den jævla tiden der. Jeg høres ut som en eller annen fucking Minecraft-kid. Jeg spør den dagen og slår opp den andre. Og det verste er at jeg trodde liksom, hadde jeg hatt tilgang på det utstyret jeg har tilgang på den dag i dag, så tror jeg sannsynligvis jeg hadde skapt det verste fucking drittinnholdet på norsk YouTube ever. Og jeg tror egentlig jeg skal være jævlig takknemlig for at jeg ikke hadde tilgang på sånne ting. Eller liksom det eneste internettformatet eller internettopplegget jeg hadde tilgang på var liksom Habbo Hotel. Og jeg håper virkelig ikke at noe av det er dokumentert, men ja. Jeg har bare vært sammen med Benjamin en gang i 5. Ja. Og en gang i 6. Fordi vi hadde vært sammen før, Anna. Nå, i hvert fall, så jeg har vært forelsket i han i kanskje 4 måneder eller noe, tror jeg. Ganske lenge. Jeg har jo lyst til å bli sammen med Benjamin, fordi jeg liker han. Jeg føler det var et ganske godt argument, ass. Vi leker igjen han eller igjen. Benjamin. Nett eller nøtt? Okay, det var liksom, det var ikke nøtt eller sannhet engang. Det var liksom bare nøtt eller nøtt. Det er sånn, du er nødt til å gjøre noe. Og jeg husker, fy faen, når vi satt her, så tenkte jeg sånn, for det her er liksom, det er tidligere bestekompisen min, Jan. Og jeg bare tenkte, Jan, hvis du får meg til å gjøre noe kleint nå, så dreper jeg deg, liksom. Men la oss se da, jeg husker ikke hva som skjedde engang. Du er nødt til å si hvem du liker. Jeg liker Awa. Bro, hele programmet er basert på at jeg liksom liker hun chicken her, men ikke har lyst til å bli sammen med henne. Noe som jeg egentlig ikke husker helt hva handlet om, men jeg tror det bare var sånn, grunnkonseptet var vel egentlig at jeg var ikke gira, liksom. Jeg hadde kule PlayStation-spill og gamer, liksom. Jeg hadde ikke tid til sånne ting. Men jeg skjønner fremdeles ikke at det her kan være et spørsmål, eller være en oppgave jeg må svare på. Det er sånn, ok, vi er nå i et TV-program som mer eller mindre heter Forelska. Og jeg må svare på hvem jeg er forelska i, selv om jeg, ja, jeg vet hva, jeg skal ikke kommentere det engang. Det blir bare dumt. Åh, jeg var så sexy nå. Det er litt frustrerende at han sier at han liker meg, så sier han nei når jeg spør han om å bli sammen. Fordi jeg har fått nei 3 ganger, og så skal jeg liksom få et nei igjen. Det er litt bortkastet av tid, egentlig. Åh, kan du ikke ta meg ut? Du er nødt til å si 5 ting du liker med Benjamin. 5 ting, folkens. 5 ting. Sånn seriøst, 5 ting. Jeg kan ikke name 5 ting på meg selv engang, liksom. Jeg tror ikke Bianca engang kunne liksom name 5 ting som hun liker med meg engang, men la oss se. Ben?
Jeg pen, ok, folkens. Jeg vet ikke, det her liksom sånn 7 år siden, så jeg vet ikke, synes dere jeg holder opp, eller? Nei, ok. Han søt. Han kan noen ganger være morsom. Søt er jeg fremdeles. Tror jeg. Morsom. Å fy faen, morsom. Jeg sverger, hvis hun hadde hørt jokesene mine på den YouTube-kanalen her den dag i dag, jeg tror ikke morsom hadde vært det hun hadde beskrevet meg som, for å være helt ærlig, men ja. Jeg er snill. Vet du hva? Nei, hold den der. Fordi, vet du hva, snill? Det er noe jeg synes at folk skal få litt mer sånn respekt for. Hør på Aua her. Snill synes faktisk jeg også at jeg er. Det er mange som sier sånn, du tapper hva faen, liksom. Du henger ut folk for pedo, du henger ut folk for autisme, du kødder med kreft og liksom bla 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 bla. Men altså, det betyr ikke at jeg er slem. Jeg synes fremdeles det burde være muligheter for at jeg kan være ganske snill da. Skal se på det trynet her, jeg er faen meg snill, that's fuck. Seriøst, hvis jeg hadde vært med henne da. Da føler du deg liksom ikke sånn at det er noe du holder inne for henne. Han til mumling også, for jeg klarte ikke å snakke engang. Ja, du er nødt til å si 7 av de fineste tingene du kommer på når du ser... 7? Aua. Bitch, hvor kommer 7 fra? 7 ting. Der er hun. Da. Åh. Det her er farlig, ok? Til dere kidsene som ser på. Hvis dere noensinne blir stilt spørsmål om sånne ting, om sånn der, ok, hva er det du synes er fint med hundchicken her? Bare kom med adjektiv. Bare si ting. Fordi, vet du, det kan ødelegge livet til chicks om du ikke har svaret med en gang, ok? Selv om du kanskje bare har lyst til å bruke litt tid på å tenke, så tror de indirekte at det her betyr at det ikke er noe fint med meg, ikke sant? Så tenk på det. Det kan ødelegge livet til små jenter. Det er kanskje litt sånn, man blir litt sånn genert, jeg vet ikke. Hva skal jeg si hvis hun sier noe til meg? Er det her fine ting? Det var 4. Det var 4, ja. Det var 4. Og... det var 3 igjen, bitch! Jeg tror jeg skal kjøpe blomster igjen, jeg. Okay. Det var bare 5. Det var faktisk bare, å, drep meg. Å. Her er meg, og jeg bare føler at, vet du hva, Gainsa var faen meg på plass, ass. Jeg lurte, ja, fy faen, hvor mye var det jeg benka på den tiden der? Herregud! Her, du kan ta den. Minigolf. Altså, er det ingenting som er mer romantisk enn minigolf? Det var 3. Hæ? Nei. Yay, det er det. Jo, det var ikke 4. Jo, det var det, hold kjeft, bitch. Det var 3. Og så har jeg et par ting som jeg ikke liker med å ha kjæreste. Åja. Man får en god del kommentarer når man er sammen med noen. Ulempen er jo kommentarer, og at man gruer seg til at det kanskje skal bli slutt. Jeg var jævlig faktisk positiv, altså. Sånn der, ok, rett. Jeg har ikke lyst til å gå inn i et forhold, fordi i et forhold så gruer man seg bare til det er slutt. Det er litt sånn som i dag, det. Marita fikk 46. Yes! Ok, bare før cringen tar dere her. Jeg kom på 3. plass, men hun ene bitchen skrev feil nummer, så jeg trodde jeg hadde fått færrest slag. Men det ble veldig kleint da, i den delen her. Ok, vi kan 55 eller 35? 55. Ja, 55. Ok, på 1. plass har vi Jan med 37 poeng, så har vi på 2. plass. Hallo, tenk å si sisteplassen, det går bra. Og på 2. plass har vi meg med 46 poeng, og så har vi Benjamin på 30. Det er en stor del som har litt. Altså, den reaksjonen. Den fuckings reaksjonen til 3. plass. Men vet du hva, jeg føler jeg var kanskje ikke så jævlig positiv til forhold og sånn på den tiden, men jeg var fuckings positiv til å spille minigolf. 3. plass, det var bra nok, så lenge jeg liksom slo hunden jeg mer eller mindre holdt på med. Oh. Til å bli sammen med henne, men det er litt vanskelig når du virkelig liker henne ordentlig. Jeg skal hjemme. Ja, jeg må hjemme. Ja, vi skal bare på ferie nå, og sommerferien den er ganske lang. Kommer vel til å savne henne litt. Kommer til å tenke på det når jeg liksom ikke er med det. Da, følg med nå. Vi skal oppover mot henne. Hva
Altså, jeg skal bare vekk, liksom. Det er sånn, jeg er ikke interessert. Ikke noe kleint nå. Ok, det kan være at vi ikke ser hverandre på sånn 3-4 uker, men vet du hva? Jeg skal hjem, liksom. Jeg har PlayStation-spill å spille. Ha det bra. God sommer. Åh. Megafon. Åh, fucking hell. Vet du hva, det her var veldig... Altså, jeg er sånn halvsvett nesten, for det er... det her var intens greier. Jeg synes faktisk at jeg... Jeg var litt sånn halvflenk til å snakke for meg, synes jeg da, egentlig. Fordi, altså, det hele opplegget handlet vel egentlig bare om at jeg skulle bortforklare at jeg ikke var interessert i et forhold. Og til å være liksom 11-12 år, så synes jeg at jeg gjorde en ganske god jobb, egentlig. Det var kanskje ikke det verste jeg har gjort. Men nei, fy faen, altså, jeg skal ta og linke den greien her til dere, nede i beskrivelsen, så kan dere stå og se det. Det er en episode 2, men episode 2 har så insane lite innhold, at det liksom ikke er noe... Ja, interessant å se på en gang. Men det er så utrolig gøy, for jeg tenkte liksom sånn her, hvis jeg... Hadde sett det her da, en dag i dag, hvis det hadde kommet noe lignende inn nå. Jeg tror liksom, jeg hadde sannsynligvis sittet og rantet meg selv over hvor jævlig cringe jeg var. Men uansett da, det her var ut, det er dritmorsomt. Fordi liksom jeg startet jo liksom med sånn content creating tilbake i 2015. Og det var sånn halvdecent content, og det er jo liksom content jeg er sånn, noenlunde stolt av. Men det her... Det her er det beste jeg har produsert noensinne, liksom. Det er ikke jeg som har produsert engang, det er NRK, så det er sånn dritproft. Men, uansett da, så vil jeg også bare si rundt sånne fremtidlige videoer. Jeg beklager at det har vært litt lite innhold på kanalen. Det er fordi jeg jobber med en veldig stor video nå, som kommer i løpet av denne uka her. Og den kommer til å, eller den krever veldig mye research og sånne ting. Nå skal ikke jeg ta og røpe noe, men det er en liten rant, mer eller mindre, som kommer til å bli veldig, veldig spennende. Så se frem til den, og så kommer det også en annen video på onsdag, tror jeg. Jeg skal ikke garantere noe, men jeg har jo en sånn her Facebook-gruppe, som dere kan ta og melde dere inn i, og der holder jeg liksom oppdatert rundt sånne ting. Så snakkes vi i neste episode av Hva enn jeg lager. Ha det bra, og kos dere med cringen når dere ser videoen om igjen, kanskje. Så snakkes vi. Adieu.